Hei. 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 Den. Hva da? Den. Traktoren? Ja. Er den din? Ja. Er det Philip sin? Ja. Hei. Å, sånn ja. Er det sånn man gjør det? Hva er det som er, Philip? Den. Ja, hva er det for noe? Den. Er det telefon? Nei. Er den din? Ja. Og der. Er den din? Så heldig du er, da. Ja. Er det? Er det? Er det? Er den min? Nei. Er den din? Ja. Spis den, da. Det? Nei. Ja, etterpå. Ja. Er det sista? Jeg. Er din, ja? Ja. Er Philip sin? Er den også din? Kan jeg få den, da? Den var kul. Var du med? Nå stopper han. Oi! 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 Er det en? To stykker? Den, ja. Det er en, ja. Skal jeg passe meg? Ja. Er det mamma og pappa sitt rom? Ja. Er det Philip sin telefon? Hva er det for noe? Er det Bova? Ja. Ja. Oi! Er du trøtt da, Philip? Ja. Nei. Skal du filme meg, ja? Ja. Hold den her, da. Hæ? Jeg? Filmer du? Ja. Filmer du føttene dine? Den. Ja. Jeg? Er det deg? Ja. Den. Den. Ja. Var det gøy? Ja.
Hei. Ser du meg? Ja. Hæ? Hæ? Hvem er den til da? Jeg? Er det en dyr? Ja. Skal du hente den? Hæ? Vil du hente den? Ja. Ta den da. Hæ? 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 Ja.